Kompis! Sånn. Vet du hva du skal gjøre for noe? Nei. Ta bussen. Ha det! Takk for et fall! Vet du hva du gjør for noe? Nei. Slutt å røyke! Pål! Vet du hva du bør gjøre for noe? Å ta litt Paracet, da. Nei, du bør slutte å drikke så mye. Faen, er det sant? Jeg drikker så jævlig mye, alt for mye. Se på deg selv nå. Det er helt jævlig. Det er ikke bra dette, vet du. Jeg skal ikke drikke noensinne igjen. Jo, jo. Du må jo drikke. Ja. Det er sosialt og hyggelig, det, men... Ja, det, ja. Faen, det er jo... Ikke drikke så jævlig mye. For det er jo enda bedre enn å slutte helt, for det er jo faen, det er sosialt, som du sier. Det er jo bra, det. Ja, vet du hva? Jeg gidder ikke ta disse her på set. Jeg skal greie denne dagen, og da lærer jeg ferdig med hele greia. Kjempebra. Yes, må du fortsette å drikke litt, liksom. Hold!